Jeg var ute i det fine høstværet og tok noen bilder, og jeg tenkte jeg skulle vise litt hvordan du kan redigere de. Og da har jeg vært på internett og lastet ned et gratis program som heter Fotor, og jeg tenkte jeg skulle vise dere hvordan dere kan bruke det til å redigere bilder. Og det første vi må gjøre, det er å gå inn i selve programmet, og da kan vi se at vi kan bare trykke i vinduet, og så får vi opp oversikt over bildene. Hvis ikke, kan du bla deg fram til den mappen du har bildene i. Jeg åpner dette bildet her av ulike blader, og jeg ser på en måte at jeg har klart å fange en del av disse her oransje, gule og litt, fortsatt litt grønne fargene. Men jeg har lyst til å få økt litt fargemettingen og kontrastene i bildene. Og da har jeg noen scenevalg til høyre i en liste. Og disse kan jeg liksom klikke meg gjennom og se de ulike effektene. Jeg tar og velger den som heter Darken. Da får jeg bildet litt mørkere før jeg går videre med det. Og så må jeg bestemme litt for hvordan jeg skal justere bildet. Det kan jeg beskjære. Da bruker jeg det verktøyet som heter Crop Tool. Beskjæringsverktøyet. Jeg klikker der. Og hvis jeg vil ha det til Instagram for eksempel, så er det greit at bildet blir firkantet. Så jeg bestemmer at det skal være et Instagram-bilde. Og da velger jeg Square her. Så får jeg et firkantet bilde. Og det som jeg vil det skal være i hovedfokus, er det bladet som strekker seg opp fra midten her. Det bladet skal være fokuspunktet i dette bildet. Så jeg prøver å tegne en beskjæring som blir effektiv i forhold til det. Velger Done, og da er bildet beskjært. Og da kan jeg begynne å jobbe litt med justeringene. Da går jeg på Adjust, da får jeg ulike valg her. Jeg kan justere eksponeringer. Da kan jeg lysne eller mørkne bildet. Jeg har lyst til å lysne litt i forhold til det vi hadde. Jeg kan gå på brightnessen også, enda mer. Og så kan jeg øke eller minske kontrasten i bildet. Og så kan jeg jobbe med fargemetninger. Og jeg har lyst til å øke den bare litt, sånn som dette. Så kan jeg gå på hvitbalansen og jobbe litt med fargetemperaturen i bildet. Jeg kan gjøre det kaldere eller varmere, og jeg gjør det litt varmere for å få frem høstfargene. Og hvis jeg i tillegg går på tint og drar det litt mot det lilla, så får jeg også frem disse oransje dype fargene i bildet. Og det som er flott i dette fotoet er at du kan sammenligne med utgangspunktet. Så hvis du går ned her under bildet, så står det Compare. Hvis jeg trykker der, så ser vi dette var originalbildet. Dette er det bildet sånn som vi har beskåret det nå. Og da ser jeg allerede at jeg har klart å justere fargene sånn som jeg vil. Men jeg synes fortsatt at bildet er litt rotete. Så jeg skal prøve å samle fokuspunktet rundt bladet. Og da har de en flott funksjon til høyre her som heter Tilt Shift. Og da er det sånn at den fungerer som en blenderåpning på et objektiv. Bare at her gjør vi det i ettertid. Så det jeg kan gjøre er også å velge en stor blenderåpning, altså et lite blendertall, for å gjøre på en måte hovedmotivet skarpt og resten mer uskarpt. Og da prøver jeg meg litt fram. Jeg trykker på F2, og så samler jeg denne sirkelen opp rundt det bladet jeg vil ha. Og da kan vi se at da får vi litt av den effekten jeg var ute etter, at bladet på en måte kommer frem, og det andre kommer mer i bakgrunnen. Her kan jeg justere meg opp i de ulike. Her er originalen, og jeg synes på en måte når vi nærmer oss 2, så begynner det å komme seg. Jeg tror jeg velger 2,8. Og da har vi altså et bilde som er redigert. Jeg kan trykke på Compare igjen og sammenligne det. Sånn var utgangspunktet. Sånn er det blitt. Jeg har gjort det litt ekstremt for å få fram det visuelle her, men du ser hvor enkelt det er å få redigert. Og da er det bare å trykke enten Export eller New. Hvis jeg trykker New, så spør han om jeg vil lagre det. Jeg trykker ja, og jeg finner ut hvor det er. Jeg kaller det for høst 1 redigert. Og da har vi lagret bildet Uten å ha ødelagt originalen. Det var en kjapp innføring i programmet Fotor. Jeg utfordrer deg til å ta noen bilder i høst, hente inn og prøve å jobbe litt med farger og kontraster
så vil du se at du kan få til veldig gode resultater om du bruker Fotor eller Photoshop eller andre programmer. Lykke til!